her er tirsdag den 11. februar 2014. Min hund har allerede begynt å jobbe. Hun skal gjøre en egen lya, forstår jeg. Det er snø her, men hun vil bo her i snøen. Skal vi se hvordan det her går da. Ja, han bruker både tenner, sånn. Han rimer tenner også. Sånn. Bra. Han skal ha en egen lya nå, nemlig. Nå er det viktig. Ja, vinteren søter og skal bo her. Så, skal vi se. Ja, det er sterk så. Kom an, si på hva. Ta sånn, ja, ta i du. Kom an, kjør på. Ta på. Kom nå. Ja, da, ta litt til. Det er sterk som faen. Sterk eller meg, nemlig. Hun skal ha det på fullt alle år. Hun skal bo her, nemlig. Som jeg tenkte. Det er nemlig sånn djuren jobber om. Det er ganske interessant å se, ikke sant? Graven her. Hun skal ha en egen lyre, sånn grammer. Både knær og både føttene og tennene og alt som finnes. Du ser, nå drar han opp en rot her. Du får tak på den. Du skal altså på fullt alvor ha en bo her, nemlig, har han tenkt seg. Ja. Hvis det ikke er andre som er på jakt etter dem. Hva skal du ha, Kali? Hva skal du ha der? Skal du bo her, tenker du? Skal du flytte ut i snøen? Du kan ikke bo inne som er lenger. Kali? Kali? Hva tenker du på? Ser du en varg, kanskje? En bjørn? Du skal bo her, ja. Ok. Jeg fatter, det er noe spesielt, det forstår jeg. Det begriper jeg jo. Ja, det er kanskje tid å gjøre noe som skal kanskje føde barna, tenk seg her. Kanskje derfor, ja. Det er hun holder på med, nå skal vi se. Nå går hun løs på med et par tenner. God systematisk til versen min. Dra opp med tenner, sterk som faen. Se her, fint går det. Bra, kjør på det. Ja, det store bjerg. Store treer tar med tenner. Ja, det her var interessant. Veldig interessant, Kali. Du skulle hatt en egen side på YouTube, den nye. Bare i dag skulle du hatt en ny. For du hittet på mye hver dag, du. Jeg tror du begynner å snakke til meg også. Før du taler som på svensk, kanskje. Eller på spansk. Hva er det, Kali? Var det hårdt det her? Det er ikke riktig vanlig nå. Så han tar med kjeften, du. Så vi ser, det går bra. Sliter opp sånn, ja. Ta han med den. Så sliter. Kom han, ta i. Ta i. Kjør på. Ja, det går bra. Du får ikke jobb så lett. Der ja, sånn ja. Fint. Sånn går det. Sånn går det bra. Ja, det er ikke helt vanlig nå. Det er for tidlig på sesongen. Var det tung, Kali? Det er greit. Vi må se om vi husker ut da. Ja, det blir stadig større. Ja, skal vi se. Nå går det under her. Det er jobbigt der. Det er nemlig frost. Det er permafrost i jorda. Det er derfor det er hårdt, hårdt frost nemlig. Hardt som faen i bakken her. At den helt er klar å komme ned, det er merkverdig. Du skal få handle lyre her i sommer, forstår jeg. Hun får bo her i sommer da. Ja, når du vil altså. Det er fint her. Jeg har det her. Jeg holder på å løfte steinene min. Du vet alt det. Jeg merker det. Det her er steinen som jeg holder på å løfte på. Her er en eppeltre. Villeeple bor det her. Villeeple, som sagt. Her akkurat her. Det er en fin plass her, nemlig. Her bodde vikinger før. Vikingerstelle. Tror jeg da. Det virker sånn. Det har bodd noen steiner her, tenk meg. Men nå i den nærheten i hvert fall. Der bodde noen steiner som store steiner med. Hvor går det, Kali? Nå, ta i det. Det er ikke knøffel hun finner, kanskje. Knøffel, kanskje. Det er verdt mange min. Tusen hvis det er knøffel. Kanskje det hun hitter på det. Knøffeljakt, kanskje. Hva faen vet du, hvis det er det som... Det skulle ikke forvåne meg at det er knøffel her. Det er det mest dyrbare vi har i Sverige. Eller i hele verden er vi å få tak på det.
knøffel, ja. Den må jeg øke opp ennå. Hvis det er så galt, så må hun spesielt i dag, det forstår jeg. Hun gir en topp, nemlig. Men nå gir snart jeg opp nå. Vi kan ta resten i morgen, Kali. Så ser Samson ut i dag. Der. Ok. Det er dem her oppe jeg holder til som her ligger elgudinnen og Simpson og alt som finnes oppe her. Jeg bor nemlig rett over her. Jeg trener her på sommeren og vinter. Løfter stein og alt mulig her. Det er godt utvalg med stein her. Mykje stein til å løfte på her. Ja, det høres merkelig ut til å løfte stein, men jeg har gjort det hjemme i livet. Det er jo ikke noe nytt for så vidt. Det er veldig, det er jo en stein som jeg løfter på der. Alle veldig stener som jeg løfter på. Ja, ulike størrelser. Jeg skal løfte denne steinen der, har jeg tenkt meg til sommeren. Den veien 500 kilo. Den ligger der. Jeg skal ta den i rep da. Den store der. Ja, kan 500-600 kilo veien. Jeg står til skrevsår da, med en stor kjetting under steinen. Så får jeg løfte den med bare hendene. Så får vi se hvordan den går da. Så får vi se hvordan den går da. Det skal være at de biter for meg nok. Se her, nå tar han det også. Det er veldig sånn jobber nå. Nei, jeg har det. Bare på det store rotet. Ja, ser du noen ting? Ser du en bjørn? En bjørn her. Den er med bjørnhunden jeg har, nemlig. Karis bjørnhunden. Den er 14 år gammel. 14 år, akkurat som en ungdom, hun liker meg da. Jeg er 74, nemlig. Vi spiser samme maper, så jeg vet det. Ja, det gjør vi faktisk. Hun er litt strømming, men det gjør ikke jeg. Ellers er det samme mat, ingen kjøtt. Men hun får ikke kjøtt. Hun vil ikke ha det heller forresten, så det er ikke noe å gjøre valg, men hun vil helst ha fisk. Bare det kommer så litt til om. Der kommer hun. Hva er det for spiser du kan hende? Er det noen ting du vet det? Faen, merke, nå begynner vi nyfikkene her. Det er ikke knøffel du holder på med. Har du lurer meg kanskje? Det her må jeg sjekke opp, forstår jeg. Men det tror jeg faen med den spesielle du spiser i røttene, altså. Det du holder på med, du vet i røttene, altså. Nei? Å faen, det visste ikke jeg. Vet du noen ting der? Jaha. Det her knøffelen finnes, altså. Hva som faen? Da slutter jeg av deg, Karl. For i dag. Ok? Thank you.